Det ruller. Nå ruller det. Nå ruller det. Ja, ruller. Hallo, Foten! Ja, man kjører slik. Jamme knær hele tiden. Få inn knekken. Jobbe hofta. Det er lovfoten, ikke sant? Altså, du har vanlig nonsensille her. Det blir feil. Du må sette sammen. Ikke der, men der. Og så faller slik. Da får du det. Gjerne en dobbel i hver side for å trykke inn. Ut, pass på. Man må holde den samlet bakfra. Så ser det slik ut. Samle. Da er vi klare. Følg på. En, to, nei, sånn. Okay, nå blir det bare transportetappe.